Lyst til å bo pent, praktisk og sentralt I Kristiansund? Da har vi nå en kjempefin mulighet, nærmere bestemt I Fridtjof Nansens gate 20. Her selges det nå en pen og påkostet treroms I andre etasje med egen parkeringsplass I bakgården. Leiligheten har blitt gjennomgående opppusset fra 2006 frem til dags dato. Inndørs finner vi en stor og lys stue med en lekker vedovn. Og her det plass til både sofagruppe og spisestue. Det pene kjøkkenet ble satt inn I 2006 og kan by på godt med skap og benkeplass. Badet pent og flislagt med varmekabler I gulvet. Her finner vi et praktisk dusjhjørne, pen hvit innredning og heldekkende servant. Leiligheten har to soverom, og hovedsoverommet kan by på en dyp skyvedørsgarderobe med hyllesystem. Her det også utgang til egen luftebalkong. Det også en lys entré med plass til klær og sko, samt enkel og grei parkering med egen parkeringsplass I bakgården. Her bor man lettvint og fint med gåavstand til både fine turområder og alle byens fasiliteter. Vil du ha visning eller mer informasjon om eiendommen? Ta kontakt med Espen Bugge Larsen på telefon 981 65000 eller på espen.bugge.larsen@dnbeiendom.no.